Hello. Søtt og deilig. Og litt surt også hvis du går skikkelig inn på prosenten på sånn kakao. Sånn 86% er det som er maks, 87. Ok, litt for mye for meg i hvert fall. Men, sjokolade. Noen må lage det. Her kommer King Chocolate inn i bildet. Dette er et spill om å lage kakao. Eller lage sjokolade og selge det, selvfølgelig. Eller er den egentlig det? Jeg er litt skeptisk, vi finner ut av det. Vel, først så har jeg masse sånn skjermer her til hver spillere. Fargene med meeples og skjermene stemmer ikke på ens, for det er flere skjermer enn det er mulig å ha antall spillere. Og så er det ikke nok farger til alle skjermene, så det er så merkelig at jeg har gjort det. Men ok, dette sier. Her har det fire arbeidere som kan gå ut på området her og lage kaffe eller produsere kaffe. Og på baksiden av skjermen så er det veldig sånn strukturert hvordan kakaoen skal produseres fra 1, 2, 3, 4, 5 og 6, og så ut av brettet. I tillegg så har du noen regler her som hjelper deg for å finne ut hva du kan gjøre på din tur. Og de reglene her stemmer ikke helt med det som står i regelboka. Men, det er noe sånn. To ting på en gang. Ja, ok. I spillet her så kan jeg på min tur gjøre tre ting på den gangen min tur. Jeg må legge ut en tile, en brikke. Jeg kan velge fra de her bak skjermen min, og legge de hvor som helst hvor det er plass og lov. Etterpå så kan jeg gjøre tre ting. Jeg kan trekke en tile. Det er en kostende handling å ta nye tiles, for det. Jeg må ha tiles, hvis ikke så enten så mister jeg turen min, eller så må jeg trekke en tile, avhengig av hvilke regler det går etter. Eller jeg kan produsere. Så hvis jeg har noen ledige enerfelt, så kan jeg legge kakaobønner, disse her kuberne, og på en ener. Sånn. Jeg legger en på hver sirkel som er tilgjengelig i det sammenhengende enerfeltet. Eller jeg kan flytte en arbeider fra felt til felt, så lenge det er ledig. Eller jeg kan sette ut en arbeider. Og plutselig så har vi lagd kakao i sjokoladefasen, altså det er ferdig. Han kom inn med ferdig sjokolade. Det er heller ikke mening. Ok, så er det helt vekk fra temaet, og ignorer alt med kakao. Og vi skal gå fra 1 til 6 og ut. Det er det. Dette er folk, eller ikke, dette er eiendomsbrikker. Der har du temaet. Brikker og eiendomsbrikker. Etter en stund så blir brettet større og større selvfølgelig. Og det blir ganske kaotisk å se, for det er vanskelig å se hvor de forskjellige tallene ligger her. Ok, nå skal jeg flytte kakao fra 3 til 4. Der er 3. Hvor er 4 her? Det er 4, ok. Og sånn må du liksom, du bruker så mye tid på å kikke etter disse fargene og tallene. Har det bare stått tall eller noe, og så sirklene og mye på at det står i veien, altså ting funker litt dårlig. Men ok, som en handling så kan jeg da flytte alle brikkene her fra treerfeltet til et firefelt som jeg velger da. Jeg kan ikke velge den, for den er opptatt, men jeg kan velge her. Sånn. Da får jeg 2 poeng. Et poeng per kube, fordi jeg er gul, og jeg eier det feltet. Hadde jeg ikke vært gul, så hadde gul uansett fått de poengene, fordi det er gul som eier feltet. Så kan jeg gå videre fra 3 til 4, eller kan jeg egentlig akkurat det jeg vil. Jeg kan flytte fra 1 til 2, så jeg kan gå ta disse 3, 1, 2, 3, sånn, og gi det til hvit. Jeg får poeng her, fordi det er ingen som har tatt eiendom på den ene feltet der, så da får jeg poengene selv, når jeg flytter fra. Så du får alltid poeng for der du flytter fra, og det er det som er, du må legge dine eiendomsmarkører, for å si at du eier disse, og du bør ha eiendommer i de forskjellige kategoriene, men det er jo 6 steg i spillet, og du har 4 arbeidere, så det går jo ikke opp, du må gi poeng til andre av og til. Og det er det som er spillet, du må velge, prioritere, hvem skal gi poeng til denne gangen, klarer du å unngå at de får poeng, eller vil du få litt mindre poeng selv for å gi andre 0 poeng, altså det er de valgene du har i spillet, det er en slags sånn kingmaking, altså du bestemmer hvem som kan vinne. For jeg har følt med litt og sier at, ok, du leder faktisk, men jeg skal gi deg litt mer poeng, jeg. Det skal jeg gjøre, for jeg trenger de brikkene der et annet sted. Altså, jeg synes spillet ikke er så veldig tiltalende. Men uansett, jeg kan flytte en arbeider derfra til, for eksempel dit, hvor noe som er også mitt. Og så kan jeg flytte alle disse brikkene her ut av brettet og få 4 poeng, men da er det blå som får 4 poeng, for det er han som er feltet der. Så reglene er veldig simple. Men spillet er ikke veldig interessant. King Chocolate er et sinnssykt abstrakt spill. Det er så abstrakt at jeg skjønner ikke hvorfor de egentlig har brydd seg om å ta et tema på.
Og uansett så synes jeg spillet tilbyr veldig lite i form av de valgene man har. Det er liksom å plassere riktig og håpe at de andre spillerne gir deg poeng, for det, du har ikke så mye kontroll på akkurat det nivået der. Og så må du gi poeng til andre. Hvem skal du gi poeng til? Hvem skal du la vinne spillet? Det er liksom, ok, det er ikke et så veldig kult spill for meg. Altså, jeg synes King Chocolate skuffer på mange måter. Altså, det er jo interessant. Det er interessante valg å gjøre, for så vidt, men jeg synes bare det er dølt, rett og slett. Så jeg synes ikke jeg kan anbefale. Jeg kan ikke anbefale det spillet her. Men det kan være at du vil finne interesse av det hvis du kun ser på det som et abstrakt gjenrespill og følger godt med på de andre spillerne, hva de tar inn av inntekter og hvilke produksjonstrinn de har kontroll over, og prøver å manipulere det så etter beste evne. Og det er litt sånn, ja, det kommer til å forandre seg litt fra spill til spill, men ikke veldig mye. Første gang jeg spilte spillet, så gikk jeg inn for at det var et tema om å produsere sjokolade, og alle ble skuffa. Sinnssykt skuffa. Å, forferdelig spill. Men når du går inn med spillet her med tanke på at det er abstrakt, så vil du se at det er et ganske ok abstrakt spill, men ikke noe mer enn det. Så skuffa. Det er absolutt veldig bittersøtt spill. Ok, takk for at du så på denne episoden av Brettspill Takas. Håper å se deg i neste episode, og inntil videre, ikke spis altfor mye sjokolade, ok? Snakkes.